President, så har dagen endelig kommet. Dagen hvor vi får lov til å diskutere rovdyr igjen. Dagen hvor partigrenser viskes ut, og vi står hånd i hånd for å søke løsninger i hver vår skyttegrav. Vi takker jo alltid komiteen her fra talerstolen, høflig som vi er i energi- og miljøkomiteen, men i denne saken så har det faktisk vært ekstra gode samtaler mellom partiene, og jeg vil særlig få lov til å takke representantene som har hatt mye tålmodighet med telefoner fra meg om rovdyr til alle døgnets tider. Partiene har også hatt møte med en rekke aktører i tillegg til høringen, og stilt opp på kort varsel for å inkludere flest mulig i behandlingen, og det har vært veldig bra. Jeg er også veldig glad for at vi har en statsråd på feltet som søker å dempe konflikter, og som lytter og forstår de utfordringene og de mange fasettene som vi skal behandle her i dag. Denne debatten den domineres jo ofte av ytterliggående standpunkter. Ja eller nei, skyt eller ikke skyt. Naturmangfoldloven står ofte i skuddlinjen. Å finne løsninger og å søke endringer som kan bidra til en bedre forvaltning og sikre at rovdyrforlikene følges opp, er viktig. Ikke først og fremst for oss i salen her, selv om det jo også hadde vært fint, men for dem som forholder seg til rammene vi har lagt hver eneste dag. Den geografiske differensieringen mellom rovdyr og beitedyr ligger fortsatt til grunn for norsk rovdyrpolitikk. Og sånn bør det fortsatt være. Tydelig zoneforvaltning er viktig for oppnåelse av bestandsmål for rovvilt, samtidig som konflikter og tap av beitedyr er lavest mulig. Det er gjennom årene opparbeidet mye kunnskap og erfaring i rovdyrforvaltningen, og det gjør at dagens rovdyrforvaltning har høy beredskap for å håndtere situasjoner som oppstår, gitt nettopp den todelte målsetningen. Det hjelper likevel ikke på polariseringen. Det er altså bakgrunnen for at det i denne proposisjonen er foreslått tiltak som skal gjøre klagebehandlingen mindre konfliktfylt og polarisert, som for eksempel da en politisk uavhengig rovviltklagenemnd. Det har over lengre tid vært stilt en del spørsmål om vedtakene som er fattet av Klima- og Miljødepartementet har lagt faglighet til grunn, og det er således trukket i tvil hvorvidt det er tatt politiske hensyn i skjønnsutøvelsen. En rent faglig sammensatt nemnd ville kunne sikret en depolarisering av rovdyrdebatten, og så er det likevel ut til at det ikke blir resultatet her i dag. Det er i tillegg foreslått endringer i bestemmelsene om nødverge. Nødverge kan kanskje se enkelt ut på papiret, men ute i den virkelige verden så fortoner nok nødverge seg noe annerledes enn i teorien. Og det er derfor viktig å understreke at i en nødvergesituasjon så må det tas beslutninger raskt. Mange av høringsinstansene uttrykte støtte til endringen som nå i realiteten kodifiserer Høyesteretts tolkning av det å være under direkte angrep, og det vil bringe bestemmelsen i samsvar med Bernkonvensjonen. I dag så er det også sånn at kommunene ikke har rettslig klageinteresse i saker som gjelder vedtak om felling av rovvilt, og det er for så vidt i tråd med rettspraksis. Likevel så er det sånn i dag at kommunene allerede i ganske stor grad inkluderes i vurdering av klagesaker, og derfor er det bra at det nå kommer på plass faktisk klageadgang på vedtak fattet med hjemmel i rovviltforskriften. Så er det sånn at vi behandler flere saker her i dag, og sammen med denne proposisjonen så har vi behandlet to representantforslag, henholdsvis dokument 867 fra Arbeiderpartiet og dokument 877 fra FRP. Disse gjelder i hovedsak i hvert fall endringer i paragraf 18 i naturmangfoldloven. Og det er jo en paragraf vi i komiteen har blitt godt kjent med de siste årene. I den forbindelse så vil jeg da varsle at regjeringspartiene vil støtte forslaget fra Arbeiderpartiet om et tillegg i paragraf 18 annet ledd, som sier at det skal ved vurdering ved uttak av rovdyr etter første ledd bokstav C legges vekt på om bestandsmål som er vedtatt i Stortinget er nådd. Det mener vi for så vidt i stor grad er i tråd med dagens praksis, men likevel så er det en viktig tydeliggjøring som bør inn i loven. President, jeg vil igjen få lov til å takke for velvilligheten og den gode tonen partiene imellom under behandlingen. Og så håper jeg, kanskje litt optimistisk, at det fortsetter i salen her i dag. Takk. Skal representanten ta opp forslag? Nei, skal jeg det? Ja, da gjør jeg det. Det er betryggende. Da har representanten tatt opp de forslag som er nevnt i innstillingen.